En rik far hadde en sønn som ville reise bort med arven sin. Trist la faren han få ønsket sitt, og sønnen reiser av gårde, bestemt på at faren er som død for han. Med den store formuen så følger måneder og år med lykke, festing og venner. Men så går han tom for penger, og landet rammes av en stor matmangel. Fillete og stinkende så går han gatelangs i håp om arbeid og på leit etter mat. Her, i sin store nød, så kommer han til seg selv og innser hvor godt han var ivaretatt og hadde det hos sin far. Alle broer der er brent, tenker han. For til og med ringen som han fikk som symbol på at han var sønn, hadde han lagt igjen hos faren. Men kanskje jeg kan bli en arbeidskar hos han. Det blir en dragkamp i sønnen. Stoltheten nekter, men det er noe i han som tror. Han begynner reisen hjem. Mens han enda er langt borte, ser faren ham fra vinduet. Faren har speidet, lengtet og håpet. Nå kommer han løpende mot sønnen som sier, «Jeg har syndet mot deg. Jeg fortjener ikke å være sønnen din.» Men faren kaster seg om halsen på han, kysser han, trekker opp ringen og sier, «Din elskede sønn, velkommen hjem!» Denne historien fortalte Jesus for å lære oss at vi mennesker kan gå bort ifra Gud, faren, men at Gud står med åpne armer og ønsker oss tilbake med stor kjærlighet. Han tvinger ingen til seg, men ønsker oss. Om vi har et godt eller vanskelig forhold til vår jordiske far, så ønsker Gud å være vår himmelske far. Han er en annerledes far, den perfekte far. Jesus slutter denne fortellingen med at faren sier, «Denne sønnen min var død, og er blitt levende. Han var kommet bort og er funnet igjen.» Og så begynte festen og gleden.